leave and let go. Leave and let go. Hallo og velkommen tilbake til Maria Expressen og Hoftemmene. Og enda et nytt video på podcast. Jeg heter Anne Birte. Jeg heter Rune Gram. Og vi har vært på Stille natt, hellig natt. I? Johanneskirken og Skjoldkirke. Og Skjoldkirke. Høye på livet. ja. På torsdag den 30. november så tok vi turen. Jeg tok turen etter jobb og traff Anne Birte og min kusine og en søtter Katrine i byen. Og der var vi veldig klar for å stille oss i kø for å komme inn i Johanneskirken og få sånn noenlunde greie plasser. Det fikk vi jo. Det fikk vi. Så det var vi heldige med. Veldig fin kirke. Veldig fin kirke. Men vi ser han trenger litt renovering. Ja, ja, så det var en ordentlig fin kirke, ordentlig altertavle og virkelig sånn kirkerammer på det hele. Sånn smal kirkebenk og, ja da. Så dagen etter så var det litt annerledes. Da var vi i, altså fredag 1. desember, da var vi i Skjoldkirke. Som en veldig ny og moderne kirke. Og der litt sånn harde stoler. Og litt mer, hva skal vi si, intimt. Blir litt mer intimt, ja. Du har ikke den tradisjonelle, det tradisjonelle alteret og opphøyde. Nei. Så du får det litt tettere på. Og hvertfall når du sitter på første rad, da blir det veldig tett. Plutselig så sto de rett foran oss og vi satte på, please, kan dere gå litt lengre bort? Vi vil ikke synge når dere står her. Det var mye allsang på denne gangen ut av juleturnéen, for å si det sånn. Ja, hva synes vi? Det var helt greit. Nei. Det var beste julekonserten vi har vært på. Ja. Hands down, beste julekonserten. Mm. Det var, altså, det som, han var veldig fin i fjor, men det var veldig spesielt i år at Hans Marius var med. Konemor på turné. Vi startet altså da denne hashtaggen The Prayer er en julesang. Jeg kan love deg det at de kleenexene fikk bein å gå på når The Prayer faktisk kom. I første tonen så var det bare sånn, å herregud nå kommer han, oh my god. Ja. Så vi satt jo der og snufset og ja. Og sånn, by the way, hvis du skal på denne turnéen og ikke har lyst til å vite hva de synger, så kan dette være en sånn liten spoiler. Ja. Hele greiene, spoiler alert. Ja, spoiler alert. Men vi kan nevne den sangen. Det flere gåsehudfaktorer. Men The Prayer, der var det, ja, ståpens. Ja. Deluxe. En bare, vi sitter ute i skøren, som dere ser, så vi har fant oss en stubbe. Ja. Eller en tue. En tue. Ja. Nei, så for vår del så var det veldig greit å gå to ganger. Mm. Første gangen, da var vi helt sånn, ja. Og gud, der er Maria, og der er Hans Marius, så tenk at de er på samme sted ja. Samtidig, og det er jo 10 år siden vi har satt de sammen sist. Så. Og så var det litt morsomt da, for vi bare gikk ut igjen fra kirken, liksom 3 meter over gulvet, og svevde på en sky og snakket med utestemme. Det var bare helt sykt. Klarte ikke å roes ned på 5 flate ører, og så bare alt vi kunne si var, vi skal igjen i morgen. Ja. Vi husker vel egentlig ikke noen ting fra Hans Marius kom og sa hei til oss og ga oss klem, og til vi skulle gå ut igjen og si, vi ses i morgen. Alt imellom det er egentlig ganske svart. Så, ja. Men det var utrolig fin konsert, og det anbefales virkelig på det varmeste å gå på Stille natt, hellig natt. Det er det som var veldig spesielt på fredag. Var jo det at i det de står og synger, så har de et veldig stort vindu på ene siden på Skjoldkirke, og der ser du at snøene begynte å lave ned utenfor. Det var sånn, ok, maks. Når du går ut kirkedøren, så var det så store, fine snøflakser, som du ser på film, så bare dalte ned. Og da er julestemningen på plass, fra 1. desember. Ja, det er toppers. Nei, så det som er fint med denne konserten i forhold til mange andre julekonserter, det er det her med de julesangene de synger. Ja. De synger mye på norsk, de synger litt på engelsk, litt mer tradisjonelle julesanger. Og det blir litt mer at vi husker på hvorfor vi feirer jul. Mm. Og være snille og greie mot hverandre i julen. Tenke på de som ikke har det så godt i julen. Og det er ikke bare sånn kommersiell jul. Det er ikke presangene som betyr noe i jul overhovedet.
Det är liksom presangen är det sista som täller egentligen jul. Det är mer det samhället och ja. Ja, så man huskar lite på varför man firar jul. Det syns det är ett fint element med på julkonsert. Mm. Och så att vi tar fram många av dessa norska sångerna. Trenger ikke bare være å høre på de typisk skikkelige amerikanske julesangene når man på julekonsert. Den eneste sangen jeg faktisk savnet i år, som virkelig savnet, det var Feliz Navidad. Den savnet jeg. Jeg satt liksom og ventet på den, men så kom den ikke. Og jeg bare tenkte, søren også, den var ikke med, men det var veldig mye som veide opp for den sangen. Men det var liksom, jeg vet ikke, jeg bare, det et eller annet med den sangen, så du bare, hello, men ja. Og så synes jeg veldig fint at de artistene som på scenen, nå kjører de doble konserter fra siste uken i november og hele veien frem til jul. Mm. To konserter på dagen. Og likevel så står de der på scenen, de smiler, du ser at de koser seg. Det ikke noe som virker påtvunget i det hele tatt. Nei. Jeg synes det litt viktig at de faktisk koser seg med det, at det ikke bare dette en jobb jeg gjør for å gå og hente litt penger på slutten. At de genuint koser seg. Sitter der med lukkede øyne og nyter musikken, mm. og ja, virkelig, ja. Jeg synes jeg faktisk skal ha litt grann cred for, selv om vi gikk to dager på rad, så var det ikke ordet det samme de sa. Nei. Og det var ikke akkurat de samme vitsene Rune Larsen og Rybakken kom med. Nei, det var nok ikke helt det samme. Det var faktisk litt forskjell. Og det synes jeg også viser litt at de koser seg litt i det. De har liksom ikke et satt manus og sånn bam, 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 gjør vi det. Ja. Og det synes jeg litt viktig, for jeg tror det veldig mange som ute på juleturnéer, så begynner å gå lei. Så går litt lei og kanskje hater julen, hva vet jeg. Men jeg synes det veldig viktig at de virkelig genuint koser seg. Det synes jeg veldig viktig. Ja. Ja, skal vi nevne noen høydepunkter? Vi har allerede vært inne på ett. Ja, høydepunkt. The Prayer, absolutt. Kjempehøydepunkt. Vi hadde så lyst til å reise oss i den ene kirken vi og applaudere. Det var sånn en, to, nei, ok. Nei, så måtte vi heller klappe litt høyt. Vi bare, yeah! Så The Prayer og Nordnorsk julesalme. Det er alltid et høydepunkt. Det er Maria synger den så prikkfritt. At, ja. Altså, den sangen er lagd for å synges i kirke, liksom. Ja, nydelig. Det er liksom to høydepunkt. Selvfølgelig kommer høydepunktet også på slutten, men vi vil jo ikke røpe alt her, så... Ja, det kan vi røpe. Det ligger på YouTube. Ok, Hans Marius synger Oh Holy Night, og seriøst, Oh Holy Night. Eller Oh Helga Natt. Jeg liker å si Holy Night, skjønner ikke hvorfor. Men Oh Helga Natt, jeg synes det var veldig kjekt. Sånn som jeg opplevde, det kan være du uenig med meg da. Men jeg opplevde at i Johanneskirken, da føler jeg det var The Prayer som liksom fikk aller mest applaus. Mm. Og i Skjoldkirke, der var det virkelig Hans Marius sin Ohelga Natt som fikk mest applaus. Ja. Og da ble jeg faktisk litt grann rørt. For altså, hvor lenge har vi vært fan av Hans Marius? Siden 2004. Ja, 14 år. Ja, sant? Vi har vært fan av denne fyren, og vi vet hvor talentfull han er. Han er så flink, ikke bare som skuespiller, men også som sanger. Er så enormt flink. Og så er det helst de som har vanket i teaterverden som har vært klar over hvor flink han er. Mm. Og nå når vi kom ut fra Skjoldkirke, overhørte noen damer som sa, ja, han er jo skuespiller, jeg ante ikke at han var så utrolig flink til å synge. Jeg tror han har charmert en del damer, i hvert fall her i Bergen, så da må de ta seg turen på nasjonale scener og få sette han i Kristin Navransdatter på nyåret, tenker jeg. Ja, og så fikk jeg med meg da at Hans Marius gikk forbi en litt eldre dame, og hun tar godt fatt i armen hans og bare, å gøy, hvor flink du var å synge, sånn ordentlig bergenser dame. Å, du var så flink, han stod, jo, tusen takk. Å, ja, gøy, jeg visste ikke at du kunne synge. Jeg bare satt på, og jeg bla, bla, bla. Han bare stod, jo, tusen takk, tusen takk. Så det var så vittig. Helt herlig, men han er jo flink. Ja, så det er så fortjent at han får litt mer oppmerksomhet. Mm. For det har vi merket at han har fått i etter Les Miserables. Ja, at, der tror jeg virkelig han har fått en solide fanskare. Ja. Så det er egentlig de tre sangene vi sa på forhånd vi håpet på og gledet oss til. Det var egentlig de tre som endte opp med å være skikkelig høydepunkt. Virkelig høydepunkt. Mm. Og så nå er jo det bare noen måneder igjen. Så er det Kristin Navransdatter, som vi fortsatt gleder oss til. Wop, wop. Wop, wop. Så ja. Der er billettene på plass.
Det på plass, boket første rad. Ja, satt klar når vi ble lagt ut. Oppdaterte, oppdaterte, oppdaterte. Plutselig så får en melding første rad. Ok, det jo boks, så fint. For jeg var nemlig på jobb den dagen, så ja, jeg skulle vært på jobb den dagen. Jeg var syk den dagen. Og jeg lå i sengen i det de gikk på salen nesten. Så, da kommer det. Dere hører hestelig der bak her, for vi er nemlig i stalen. Eller det vil si, ja, vi er i skogen. Vi er i skogen, med stalen. Derfor vi har sånne fine hestegrenser. Ja, penny, pennyglemmen! Ja, men... Vi fikk skryt av Rybak i år, da. Ja. Vi får alltid, alltid skryt av Rybak etter julekonsertene. Vi et veldig bra, smilende førsteradspublikum. Da stod jeg og snakket med noen andre, så kom han og avbrøt samtalen på å si at det var så kjekt å spille julekonsert, men det satt så blyfjes på første rad. Og vi satt vel der. Men vi satt jo som noen tente lys, så... Med beina dannet og pent, så siden vi ikke kjørt. Altid en risiko på første rad. Oh yes. Så hvis du har lyst å gå på julekonsert og få den samme gode julestemningen som vi fikk, altså i Johanneskirken, den første konserten, da var vi så overstimulert. Vi sto så... Vi sto direkte. Vi hadde fast så mye gåsut. Og nå skal det sies at min kusine tok toget hjem igjen til Voss. Hun var ikke hjem igjen før 13:45, og hun hadde problemer med å legge seg for det at hun var så julestemning. Så nå jo det virkelig perfekt tid å gå på julekonsert. Og stille natt, helge natt, de fortsetter rundt omkring på Østlandet. Så hvis du bor på Østlandet, så det store muligheter for å kunne få dem med seg helt lokalt. Så du kan klikke deg inn på ticketmaster.no. Vi kan linke det her. Stille natt, helge natt. Og så kan du virkelig sikre deg julestemning og god stemning. Og du hadde jo med deg en hel bøling 1. desember på konsert. I Skjold kirke så var vi vel kanskje 11 stykker. Mm. Var ikke vi det? Jo, vi var 11 stykker på konsert, og det var mamma og naboer og veninner, og ja. Så vi hadde... Det jo folk som ikke har gått på denne julekonserten før. Nei, to av de hadde ikke vært, men resten av gjengen hadde vært, og de bare... Men de var ikke i fjor, så de var veldig glad for de fikk med seg i år. Og så var vi jo spist etterpå, og det eneste de snakket om, det var hvor flink de var, og hvor mye de hadde kost seg, og de hadde fått kongeplasser, for vi klarte på en eller annen merkelig måte å få alle fremme, og to stykker bak. Merkelig måte når du kommer veldig mye for tidlig i kjøkken. Jeg var der 3:30. Og står klar først for å hoppe inn. Da var det merkelig at du får god plass. Ja. Vi var 3 stykker som spurte inn. Det var meg, Anne-Berthe og Katrine. I den grad man spurter i kirka, vi gikk veldig fort. Gikk veldig fort, og så bare så vi bare sånn, ok, så var det et eller annet stod, det stod Rune Larsen på noen plasser, vi bare, ikke på den siden! Og så spurtet vi over der, og så bare, ta ditt og stole her! Jeg spurte. Det var vel mer enn meg. Det var heller meg og en gammel dame som hadde litt sånn rotteres akkurat på den siste der. Men jeg vant. Men helt seriøst, skal du på en julekonsert i år, så er det det vi kan virkelig varmt anbefale. Ja, stille natt, helge natt. Virkelig anbefale. Julestemning og gåsehud og husk Kleenex. Seriøst, husk Kleenex. Alice, hun ene venninnen min, hun... Hvor tid var det? Det var vel i The Prayer. Der hører vi plutselig. Og jeg hadde jo glemt Kleenexen i Skjold kirke, for jeg visste det at nå klarer jeg å holde meg, for nå har jeg hørt den i Johanneskirken, så da klarer vi å puste med magen, så ikke vi begynner å grine med det andre, for jeg hadde glemt Kleenex. Men der sitter jo selvfølgelig hun en borten for meg, og har litt sånn grinebyer. Så heldigvis så hadde hun en av venninnen til naboen vår, så hun hadde Kleenex. Så hun forsynte Alice med Kleenex. Men det var like før jeg måtte ha også. Hvis du går på stille natt, helg natt, så får du fine julesanger, sunget av veldig gode stemmer. Ja. Du får litt artige fiolininnslag. Innslag. Du blir sittende og klapper, og alle er helt med. Veldig gøy. Du får noen artige historier. Får litt kristent, ja, det er vel litt av juleevangeliet som kommer. Ja. Og rett og slett god stemning. Så anbefales på det sterkeste. Takk for at du så på vår andre videoblogg, videopodcast, call it whatever you want. Og så håper vi dere får en fin adventstid. Det kan jo være vi klarer å presse inn en eller annen podcast før jul. Vi kan ikke love noe, men
ønsker dere i hvert fall en super adventstid. Og skriv gjerne inn på bloggen vår eller i kommentarfeltet om dere kom dere på stille natt, helig natt. Og hva dere syns, om dere like begeistret til oss. Jeg ser ikke hvorfor dere ikke skulle vært det. Nei! Så, ha det!